Her har vi mesternes mester, altså. Hæ? Er du flink, eller? Ja. Hvilket merke er det du skal ta i dag? Gull! Gull? Ja. Er det gull? Ja. Eller var det? Sølv. Sølv, ja. Ja, det vil jo bare dagen vise det. Men pappa, egentlig, så er sølv. Jeg sa det sølv nå i sted. Ja. Sølv, det er nesten fargen som denne våraten. Sølv er ikke det samme som gull. For gull, det er gull. Ja, gull er gull. Pappa, egentlig så er sølv det der jeg har på skiene mine. Der. Ja, det er sølv. Det er riktig. Det ligner på deg. Gull! Det er gull. Gull er gull, det er vi enige om, vet du. Ja, gull. Gull. Gull er gull, ja. Gull. Ja. Ja, da er det best å kjøre på.